Velkommen til min videoblogg. Jeg presser opp til Jens Bekkvolds videoblogg. Tralalalala. Hey motherfuckers, pimps and hoes, doctors and sneakers, og så videre. OSV, dere kan kanskje se hvem jeg er. Justin Bieber! Tada! Hey, det er meg! På ekte! Det er ikke så mange som vet det, det er norsk. Tulla. Det er meg. Det er meg. Robin, kjenner du meg ikke igjen? Nei, det er veldig fort gjort å ta feil. Jeg ser vel ut som Justin Bieber innimellom. Nå sitter jeg her, og... Jeg elsker å leve. Jeg elsker det. Jeg elsker like mye som lapskaus. Jeg elsker lapskaus litt mer. Men det fordi at det så masse forskjellig oppi deg. Gulrøtter, poteter, løk, vann. Vann det i alt, til og med vårs. Flere prosent vann i oss, dere. Tror du meg ikke? Nei, dere kommer ikke til å finne ut det. Det er ikke sånn der... Jeg har en hel pose med vann inni meg. Og det er ikke sånn at hvis du stikker hørt deg, så kommer det vann. Nei, fordi at Gud har farget vannet i kroppen vårt rødt. Så det er blod. Enkelt er blod vann. Bare med smak og farve. Nå blir jeg helt satt ut, jeg vet ikke hva jeg snakker om. Men det er godt å leve. Det er jo mange som synes det er trist å leve, og for meg det er så fælt. Det er grusomt. Jeg vil kutte meg. Men forhold til det. Vær så god. Se hvor langt det rekker. Hvor lenge det er gøy. Når du ikke har noe mer arm å skjære på, så er det ikke så gøy lenger, altså. Jeg lover deg. Jeg kødder ikke med deg. Jeg har vært der, been there, done that. Ikke så gøy å kutte vekk armene. Disse er ikke ekte. Det er fake. Satt på, klipp on. Så nyt livet, selv om sommeren ikke er så herlig i Fredrikstad i år. Siden det kommer en del regn og det... Og for meg, det så mye regn, og det så mye våt, og klærne mine blir våt, og noe så kaldt. Så går det an å late som at du synes det er litt bra. Det går an å gjøre det beste ut av det. Det er bare for å få noe å gjøre. Gå ut i regnskolen, stel deg med trynet opp mot himmelen, og vent hvor lang tid tar det før jeg fyller opp i dag, tror jeg. Ja, man må liksom klare å holde seg litt underholdt, i stedet for bare sitte inne foran den der jævla skjermen hele dagen. If you know what I mean, if you know my drift. Det er sikkert mange av dere som lurer på, ja, men hva i helvete skal vi finne på da? Det er jo ikke en dritt vi kan finne på ute. I det beste er det bare innesport, og Xbox, og Gameboy Advance, og Pokémon kort. Nei, det er masse man kan gjøre ute og klatre i trær. Sitt og lær dere knyte sporten. Lær dere gå på kurs, steppekurs, steppjumpa. Gå tren, sykle. Sykle baklengs. Jogge. Trene. Ta på tights. Masse man kan gjøre. Kle seg ut. Ringe på dører og selge lodd. Uten å ha noe enkelt med premie bare for å tjene penger. Det gjorde jeg da jeg gikk i musikkorps. Til da. Nå har dere fått noen forslag i hvert fall. Ikke sitt inne og stur. Ikke sitt foran den der forbanna PlayStation 3, PlayStation 4. Kom deg ut. Lev. Treff andre som har lyst til å treffe andre. Be a human being for crying out loud. Don't be a robot on the other side of the box. Be a human being. Lord have mercy, be a human being. Do it for your own good. For your own life. Life is life. And that's the real truth. Don't be a motherfucking dunk. Be a... Nei, jeg kommer ikke på mer, ja. Men, spole tilbake den filmen her og se den 3-4 ganger, og du vil leve lykkelig resten av dine dager. Slutt.